Det blir flomvarsla den låta der altså. Der gikk trommestikk. Hold kjeft, Joakim. Og stæven hakke, der var du ja. Og så skvatt ned i bilen og vaska da. Faen, du så det, helvete. Lukter litt pungsvette. Sånn der svettpung til trening. Au! Tann. Hvor skal du tann? Det er på det. Sus! Bruker fingrene, vet du. Nei. Hvor?